Datter. Tåkete. En. En. Hvem? En. Tåk. Hvor mange barn har... Hvor mange barn har han? Jeg er et lite, jeg. Et lite barn. Barn. Et. Mannen min er ikke mannen. Rik. Det er en matbutikk. Det. Mat. Her. Hun har et barn. Hun. Barn. Nettopp. Nettopp. Klokka. Halv fem. Det står mer kaffe. Det. Mer kaffe. På bordet.